Hei, i denne filmen skal jeg vise deg hvordan du lager tre blogginnlegg. Vi har en oppgave der vi skal lage en klasseavis, og derfor må vi også bruke funksjonen kategorier. Ok, la oss sette oss i gang med det første blogginnlegget. For å lage et blogginnlegg så går vi på mine nettsteder, og så får vi fram denne menyen, og da får vi blogginnlegg. Foreløpig så har min blogg ingen innlegg. Og da trykker jeg på legg til for å lage mitt første innlegg på denne måten. Da kommer vi til denne siden, og på denne siden så skriver vi da inn det vi vil ha. Jeg velger at dette her, velkommen til klasseavis for 6A, skal være overskriften på dette innlegget. Jeg kan også velge her at denne teksten inne i blogginnlegget skal være overskrift 1, det som vi kaller for H1-tag for dere som kan HTML. Hvis dere vil se teksten som HTML, så trykker dere da bare her borte på denne måten, og da ser dere at dette her en H1-tag. Det var et lite sidesprang. Nå har jeg skrevet dette blogginnlegget, og når jeg ferdig med det, så trykker jeg på publiser her borte. Men før jeg skal trykke på publiser, så går jeg ned her, og så viser jeg More Options. Så går jeg bort og trykker på kategorier og tags på denne måten. Foreløpig så har den ingen kategorier, men jeg skal nå legge til kategorier og trykker her på legg til ny kategori. Og så skriver jeg navnet på kategorien, og så trykker jeg legg til. Og i min oppgave så skal jeg ha 5 kategorier, og da gjentar jeg bare dette her. Legg til kategori, og så velger jeg at den skal være på toppnivå. Man kan da innriks, Østfold nyheter, Halden nyheter og så videre, hvis man ville valgt det for eksempel. Men dette er toppnivå jeg legger alle sammen på. Og så gjentar jeg at jeg har alle 5. Og dette her, det velger jeg skal være innunder innriks, og det skal være under klassen. Så når man trykker på kategorier, så kan man få dette som nyhetssak, både under innriks og både under klassen. Når jeg ferdig med dette her, så trykker jeg på publiser. Og når jeg har publisert da, så kan jeg godt gå ut og se på den. Jeg går rett av gårde for å lage mitt neste innlegg, og trykker igjen da på mine websider, og trykker igjen på legg til. Og da er jeg klar for blogginnlegg nummer 2. Dette innlegget er akkurat som det forrige, med en overskrift og en tekst, et intervju som er laget. Og her skal forskjellen være at jeg putter inn et bilde. Så da går jeg inn, setter innsetningspunktet mitt der jeg vil ha en bilde, og så trykker jeg på dette legg til media-ikonet. Her inne, for ordens skyld, så kan jeg legge til bilder, jeg kan legge til dokumenter, jeg kan legge til filmer, lyd og så videre, men i dette eksempelet så skal vi bare ha bilder. Vær oppmerksom på, hvis vi titter nederst her, så ser vi at i gratisversjonen har vi bare tilgang til å lagre 3 GB. Det er ikke nok mye, men den flyr fort hvis vi begynner å legge inn mye filmer. Så jeg går på bilder, og så går jeg på Add New. Da går jeg og finner et bilde på min private harddisk på denne måten. Jeg leter da til jeg finner et bilde av Kvikk Halden, som dette er et eksempel på. Og så velger jeg da at jeg skal trykke på Sett inn. Nå setter jeg inn dette bildet. Vær klar over at jeg har muligheten til å klikke på bildet og gjøre om størrelsen hvis jeg måtte ønske det. Men jeg synes kanskje det var greit, eller jeg kan vise for ordens skyld hvordan ting fungerer. Hvis jeg lager et mindre bilde, og så velger jeg nå at teksten skal være ved siden av, så velger jeg her rundt til venstre på den ikonet som kommer opp på denne måten. Hvis jeg ikke vil ha noe med, så kan jeg velge noe annet. På denne måten velger jeg å gjøre det, og når jeg ferdig, så trykker jeg på publiser. Ups, der glemte jeg at den skulle være i kategorien sport i nettavisa mi, så da går jeg inn på tags her, og så velger jeg at den skal inn under sport, og så trykker jeg på oppdater, og da er den lagt inn i riktig kategori. I det tredje blogginnlegget mitt, der skal jeg gå inn og legge inn en YouTube-film.
Så da setter jeg titel film fra YouTube. Og så skal overskriften min være, jeg går ut, finner meg noen film, og overskriften min skal være slik oppretter du en WordPress webside. Det markerer jeg på denne måten, og passer på at det tagget som H1-tag, altså en overskrift 1. Så går jeg ned under her, og nå skal jeg da sette inn en YouTube-film. Da skal jeg bruke noe som heter embed-kode, eller innebyggingskode. Da går jeg til YouTube. Her har jeg en film, og hvis jeg går ned på den, så finnes det en knapp under her som heter del. Jeg klikker på den. Vanligvis så finner man da en kortlenke til YouTube-filmen. Men vi skal klikke på der det står innebygg. Og når jeg går inn på innebygg, så får jeg det som kalles en iframe tag i HTML. Jeg kan kopiere den. Jeg tar Ctrl-C, og så har jeg kopiert alt det som er merket med blått her nå. Bare for ordens skyld, så skal jeg trykke også på vis mer. Her kommer det mer informasjon, og det kanskje det mest spennende å se her, det at hvis jeg, nå velger jeg hvor stort mange piksler bortover, mange piksler nedover dette bildet skal være. Her den 560x315 piksler. Skulle jeg måtte ønske en annen indeling, så har jeg mulighet til å velge det, til og med egendefinert. Dette blir litt hvordan det syns i designet ditt. Det i hvert fall viktig at man har gjerne samme bildestørrelser på alle filmene i bloggen sin eller websidene sine. Jeg går nå tilbake til bloggen min og dette innlegget. Nå ser vi at vi på vanlig utseende. Langt til høyre her så står det HTML, og nå klikker jeg inn på HTML. Og her kommer nytteverdien av å kunne litt rann HTML-koding. Vi ser her at vi allerede har en H1-tag som ligger. Jeg går nå inn under den H1-taggen, og så tar jeg Ctrl-V, og da limer jeg inn den iframe-taggen som jeg hentet fra YouTube. Filmen ligger nå fremdeles på YouTube, men vi setter inn et lite vindu fra denne YouTube-filmen. Vi kan nå trykke tilbake på Visual her, og da ser vi hvordan dette her blir seende ut når vi skriver. Og jeg kan også skrive litt mer informasjon under her, slik at man ser at man kan veksle mellom å både bruke overskrifter og vanlig tekst og innliming av YouTube-videoer via å bruke HTML-verktøy i WordPress. Da går jeg bort og velger kategorier og tags. Den her velger jeg at skal under kultur, og så trykker jeg på publisere. Og da har jeg publisert tre forskjellige blogginnlegg. Den ene hadde bare overskrift og tekst, den andre hadde overskrift, tekst og video, og den tredje hadde overskrift, tekst og en embedda YouTube-film i seg.